så det, men nå gleder jeg meg til å høre Hilde Nygaard fra Kongsvinger kommune. For dere har gjort noe veldig spennende i Kongsvinger, og det skal vi få høre om nå. Vær så god. Takk for det. Hører dere meg? Jeg heter Hilde Nygaard og jobber som samfunnsutvikler i Kongsvinger kommune. Jeg skal si litt om erfaringen med pop-up som bylivstiltak, men jeg ble utfordret på en workshop i forrige uke, så jeg vil også si litt annet innledningsvis. Og det handler litt om de store linjene, for at pop-upen er på en måte et lite konkret tiltak, men den er på en måte i sammenheng med et større grep som vi har jobbet med over lang tid. Og det handler om det å tenke hvor plasserer du de viktige funksjonene hen i en by for å få et byliv. Og da er vi tilbake til 2004-2005, da vi skulle bygge en ny videregående skole i Kongsvinger. Og vi kranglet med fylkeskommunen, for det gjorde vi. Det var en hard debatt med fylkeskommunen om den skolen skulle ligge i sentrum, eller om den skulle ligge 3 kilometer utenfor sentrum. For der hadde fylkeskommunen noen lokaler til skole. Heldigvis så hadde vi steile politikere som sto på sitt, og vi fikk skolen inn i sentrum. Her var det en gammel barneskole fra 1925, som vi da solgte til fylkeskommunen. Vi bygde en ny barneskole, der den egentlig passet å ligge i forhold til boliger, og så ble det her en del av den videregående skolen. Og mottoet vårt for det prosjektet heter skolen i byen og byen i skolen. Det er noe med å tenke hvordan får vi flere funksjoner sentralt i sentrum. Og sånn så det ut. Når jeg flyttet til Kongsvinger så det sånn ut. Og jeg tenkte, hvordan by er det her som bryr seg så lite om befolkningen sin? Men med det grepet, der vi da fikk en avtale med fylkeskommunen, så ble det jo noe helt annet. Så vi fikk det. Altså det er ganske stor forskjell når du tenker tilbake i 2005-2006, eller 2009, hvor stod skolen ferdig. Der vi da har fått en ny videregående skole, der vi har fått et felles skole- og folkebibliotek, og der den gamle gymsalen på skolen er blitt kulturskolen, som barn og unge er hver eneste dag. Og så har vi fått et parkdrag, og et vannspeil, og en helt annen mulighet til å legge til rette for byliv, som det er noen klipp av til venstre her. Parkdraget kom her. Her gikk det en kjørevei før. Det har blitt noen strandpromenade i en 6 kilometers lengde, som ikke hadde kommet hvis ikke vi hadde fått den kampen, eller vunnet den kampen med fylkeskommunen. Det som også er en spin-off i forhold til dette, er at høyskolen i Kongsvinger lå også 3 kilometer utenfor sentrum før. De har nå sett verdien av å være i nærheten av det kunnskapsmiljøet her, og høyskolen er flyttet inn og holdt til noe i den gamle husmorskolen. Er pusset opp og er nå da en høyskole. Der det nå bygges et forskningssenter som er under utbygging her. Det hadde jo heller kanskje ikke kommet hvis ikke vi hadde lyktes i 2004 med å få fylkeskommunen med på det her. Og så har vi også etablert en ny ungdomsskole. Vi har slått sammen 3 ungdomsskoler, en tøff prosess. Og etablert den rett øst for forskningssenteret. Som nå også på en måte er et løft i forhold til ikke minst skolemessige og bygningsmessige, men også byliv. For vi har fått en aktivitetspark på utsida langs strandpromenaden. Og nå kan ungdom gå til skolen, gå forbi videregående, gå forbi et forskningssenter og tenke at det er noe som heter høyere utdanning, og får på en måte det med seg på vei til skoledagen. Det er de lange linjene. Dette er jeg innfridd ønsket ut. Men da skal jeg ned på et miniprosjekt. Og det handler om det prosjektet som Maja har orientert om, som er Våkmål, der vi er da en av 3 pilotkommuner. Og i den så er det ulike arbeidspakker. Den ene pakka heter arbeidspakke 4, og der fikk vi 100 000 fra TUI for å gjennomføre tiltak som skulle stimulere til gåing og byliv. Og alle som jobber med kommunal planlegging og type tiltak vet at du knapt løfter penna før du har brukt 100 000. Så det var en utfordring, og hva skal vi gjøre for å på en måte få mest mulig ut av de 100 000? For vi kunne selv velge hvilke type tiltak vi ville gjøre. Og vi satt fokus på det som er den røde ringen, som da ligger nært opp til det prosjektet som jeg snakket om i sted. Der fikk vi, i den kartleggingen som Maja har vist, mange røde prikker. Mesteparten av de røde prikkene som er vist i sentrum her er langs fylkeskommunalt veinett, og det bruker jo vi i dialogen med fylkeskommunen, at her må det skje noen ting. Og nå er blant annet fylkeskommunen i ferd med å pusse opp den brua her, så nå håper vi at det blir blå prikker etter hvert. Men vi satt fokus på den ringen,
Og vi satt fokus på det som folk savnet litt, det her med de ønsket seg flere butikker og fasiliteter. Det får ikke vi gjort med 100.000. Vi får ikke på en måte etablert butikker, men vi kan ta tak i det med biltrafikk, trær og grønt og så videre. Sånn så det ut i den gata. En sliten, ordentlig sliten bygate. Og så har vi en kafé eller restaurant har satt ut noen stoler med litt farge i, så det hjelper litt. Men generelt så er det en gate som står og skriker etter at det skal skje noe, parkerte biler og så videre. Så er det en utfordring, det er ikke så veldig mye næring i den gata. Og vi skulle gjerne hatt mye mer, sånn at vi hadde kunnet spilt på samme synergien mellom bygget og gataen, men vi hadde de butikkene og den næringen som var der, måtte forholde oss til det. Vi laget et konsept i fjor. Vi sa ingenting til befolkningen. Det var helt tyst. Så det var en pop-up, en overraskelse. Vi forandret gata over natta. Vi laget en 4 ukers gågate fra august i fjor til oktober. Vi laget et design der vi hadde laget en del figurer i gata etter mal fra festningen. Vi har jo en flott festning i Kongsvinger. Så det var på en måte spor etter festningen i gata, en fargedesign. Vi hadde møblering, vi hadde beplantning, belysning, så hadde vi en del program. Vi hadde til sammen 36 ulike innslag i løpet av de 4 ukene, der vi da stod og styrt i forhold til programmering av det. Og så brukte vi jo media og våre egne kanaler godt, og så kjørte vi også en dokumentasjon gjennom TØI og spørreundersøkelser. Så laget vi en grafisk profil som vi brukt. Dette tok jo da opp i fargene som lå i fargekonseptet vårt, og så brukte vi det. Vi gikk med klistermerker. På rådhuset så står det sånne klistermerker over hele rådhuset, og vi hadde det på butikkene, så vi snakket hele tiden om gå mer, opplev mer, sykle mer, opplev mer. Det var vårt på en måte motto. Så begynte vi tidlig morgen, da satt den her faste, vi kaller den taverna-gjengen. De har bestandig møttes på tavernene, men nå er tavernene brent ned, så de har flyttet plass. Og de har flyttet ut i gata midt i sentrum, så det er jo kjempebra. De kjører jo da bilen sin inn til den gata og drikker kaffe en time på morgenen. Så kom det, vi hadde fått en avtale med et firma som heter Mapei, som driver med bygge, eller produkter til byggeindustrien, der vi ønsket å teste gatemaling. Og det passet som hånd i hanske at de da kom til oss og sa at de ønsket det, og vi sa ja, vi trenger det i gata her. Så da kom gutta fra Mapei og skulle prime gata, og de her gutta fra Taverna-gutta sa, nei, hva er det dere driver med nå? For det første så måtte de jo fjerne bilene sine, og det var jo ikke populært, og de var kjempeskeptisk. Men når vi var ferdig, så var de superfornøyd. Da så de på en måte verdien av å på en måte få inn farger, og få inn møblering og få inn noe helt annet, sånn at nå har de ikke etterspurt på en måte den parkeringsplassen sin, og de klarer å gå fra nærliggende parkeringsplass til den kaffekoppen. Dette her har vi ikke fått til da, uten at det var på en måte mye dugnad, mye spleis, gjenbruk, veldig mye sirkulær økonomi i det prosjektet. Vi hadde jo sprengt budsjettet hvis vi skulle kjøpt sånne trær, for et tre koster jo nesten den rammen vi hadde. Så her lånte vi trær fra et prosjekt som skulle etableres litt utenfor sentrum. Så vi fikk lån de trærne her i de 4 ukene, og så skulle de replantes da, i det opprinnelige prosjektet sitt. Og så stilte jo parkvesenet opp med ressurser og hjalp oss å få det her på plass. Alle som kjøper gatemøbler vet at det koster kjempemye. Det hadde vi jo heller ikke råd til innenfor denne rammen her. Men vi har en flott fabrikk i nabokommunen, Vestre, som åpnet fabrikken sin for veldig kort tid siden. Så vi fikk til en leieordning med Vestre. Vi fikk lånt gatemøbler i de 4 ukene, som kom på en stor henger, og vi hadde en kjempedugnad med å montere dem sammen. Så hadde vi en forferdelig grå og trist mur som vi ønsker egentlig at det skal skje noe med. Der den ønsket vi å fargesette, og så gikk vi i samarbeid med kulturskolen, eller sommerskolen. Unger som da har vært på sommerskole tidligere på sommeren, laget kunsten til oss på store plater som vi da monterte opp og kledde hele den muren. Vi fikk tak i noen gamle sykler som vi malte i de fargene våre, som vi da plasserte ut i gata. Og så ser vi jo at gata blir tatt til bruk på en helt annen måte. Dette er elever fra videregående skole som aldri har sittet i den gata før, men nå tok med seg skolearbeidet sitt ut og satt i gata.
Og vi så at det, når det var tilrettelagt for sitteplasser, så satt ungdommen og eldre og alle satt seg ned. Vi fikk lånt en bu, og den bua passer jo kanskje ikke helt i designet der, men det her var et bu som ble brukt på et festningsspill som vi fikk lån. Og så fikk vi den lokale gårdsbutikken til å komme og ha torghandel i gata, i stedet for at vi måtte reise utenfor sentrum for å handle flotte tomater og agurker. Og da stod det kø i gata, og folk ønsker jo at torghandlere skal komme tilbake til sentrum, men de sliter med ressurser på det, men de stilte opp og var med oss på det her. Så tok vi julegata, eller julebelysningen vår på brua. Den lånte vi, og så laget vi et tak med julebelysning, eller med, ja, det er julebelysning da, som var et tak på gata, som dannet på en måte litt sånn, det var med å definere byrommet på en fin måte. Så fikk vi lånt sjakkbrikker fra sjakkklubben som vi satt ut, og det var veldig populært. Veldig mange som var og spilte sjakk. Og så jobbet vi da med å få ulike arrangementer, så der vi da hadde en mobil høytaler som de kunne låne til biblioteket, så lokale kulturaktører kunne komme og leie utstyr og ta med seg den ned for å ha en konsert en liten time eller to. Og så dukket det plutselig opp noen sånne toradergjeng som hadde lyst til å spille litt, og så var det høyskolen som var der og visste førstehjelp, og folk hadde en sånn kjempekreativitet i forhold til å ta i bruk det byrommet på en god måte. Og så leide vi et tomt lokale som var ved siden av. Det leide vi i de 4 ukene, og så innredde vi det som bokkafé. Fikk gratis bøker fra biblioteket, og det ble gjennomført type ulike arrangement i det lokale. Blant annet en sånn Lego-verksted som ble gjennomført. Og resultatet er jo på en måte at folk var over seg av begeistering, for det her ble jo da rullet ut over en natt. Plutselig så var gata fargerik. Og folk opplevde at det her er liksom, for litt av store Paris inn i lille Kongsvinger var tilbakemeldingen. Vi så at folk satt seg ned og koste seg. Og de som driver næring der og ga positive tilbakemeldinger på at det var ikke så farlig om den parkeringen forsvant, for de så at det her var en gevinst i forhold til, altså bakeren har vel aldri selt så mye som han gjorde den sommeren som det her. Og også de som driver med hadde vareleveringer, det er jo såpass lite av gate, ikke så mange forretninger, så det med varelevering har fungert godt i forhold til det her. Og så gjennomførte vi da spørreundersøkelse parallelt. Vi stod og intervjuet veldig mye folk i løpet av de 4 ukene, som er da oppsummert i en rapport fra TØI. Og hvordan de synes det er å oppholde seg i gata nå, og det er jo veldig bra respons i forhold til det her. Og det vi ser er at farger og lys og møbler er det som på en måte folk ønsker skal skje. Evalueringen vår i etterkant, for vi har kjørt en stor intern evaluering på det her, er at gata er helt ideell til gågate. Vi tenker at hvis vi hadde begynt og sagt at nå fjerner vi parkeringen for å etablere gågate, så hadde vi fått tommelen ned. Men når vi kunne vise det med et sånn kreativt pop-up, så har folk skjønt at det her kan være noe annet enn bilgate. De her lave budsjettene våre, det er tvang at vi måtte være kreative, vi måtte ha samarbeid og dugnad. Og vi har lånt, og vi har sambrukt, og vi har hatt vekselsbruk på det her, fordi at ressursene var så lave. Og så tenker vi, det vi har på en måte vært litt, det som var mest overraskende, er at det var litt krevende å få næringslivet til å bidra ut. Gå ut, altså noen som driver i gata, trekk med dere virksomheten ut i gata. Det håper vi at det var litt modning for dem da. Men vi mener at vi i løpet av det her 4 ukers arrangementet har vi oppnådd målet og synliggjort verdiene av å sette av arealet til byliv. Og derfor så er vi i gang nå med pop-up versjon 2.0. Vi gjennomfører nå en litt lengre periode for å få med oss hele sommeren, så vi driver å rulle ut den gata nå fra juli, og den skal få stå til september. Vi gjenbruker fremdeles plakatene. Vi var veldig glad nå at vi ikke kastet dem i fjor. Vi har tatt vare på dem, og vi har akkurat montert dem opp. Og vi driver og får ut planter, og vi har fått remart opp igjen gata og så videre. Vi har ikke tenkt å bruke så mye ressurser på å programmere aktiviteter i år. Så for å teste, kan det på en måte være liv laget likevel, for vi har ikke kapasitet til å programmere 36 ulike kulturarrangementer. Så nå tester vi om befolkningen er klar til å ta den muligheten som vi viste dem i fjor. For 2 uker siden så var det en privat aktør som han leide hele gata og arrangerte et sånt pitstop-arrangement med konsert og sånn i gata. Og det var jo fordi han så at en gata kunne funke som et sånn type arrangementsgate, fordi han så at det var det i fjor. Så vi tenker at det her
tiltaket her er på en måte den lavthengende frukta. Små synlige suksesser straks. Jeg veldig glad i de fire S-ene. Så viser jeg at det mulig å få til i en liten by med små midler. Takk.